Nedre Lørge finnes en makaløs kar. Han heter Kjell Hassum, og traktor han har. Om vinteren han setter en snøfreser på, og durer i vei. Med skinnlua på for å holde varmen, han tenker nok sikkert på sommervarmen. Han starter opp traktoren fra Nedre Lørge, med snøfreseren bakpå og gassen i bånn. Han rydder bort snøen fra naboens hage, ja, makan til nabo. Tenk om alle var sånn. Når snøen faller som digre madrasser, Kjell Hassum rir nøkkelen på traktortassen. Han ser bort på naboen som skjelvende står, med spanen i handa og ingen hjelp får. Han ble født på Valde ved raffneritåka, og som unge flest han skreik og bråka. Men nå har han blitt voksen og kjøpt seg Nedre Lørje gård og traktor. Mot naboer som sliter med vonde rygger, Kjell Hassum er en trøst når snøen tynger. Han offrer livet i all slags vær, som redningsskøyta blant skjulte skjær. Tenk om alle var sånn. Når snøen faller som digre madrasser, Kjell Hassum rir nøkkelen på traktortassen. Han ser bort på naboen som skjelvende står.